verden i 1969. Det ryktes at hun ble unnfanget i et avfallsdeponi. Som lita ble hun helt frelst og gikk nesten i spinn. For alt som var helt nakent og kunne pakkes inn. Hva som faktisk fenget var det ingen som forsto. Plutselig var en hel forening oppkalt etter henne. Bølgepapp og metallkork har plast og hermetikk. Folk ropt etter Emma uansett hvor enn hun gikk. Emma, Emma Larsen, du er så fin og fjong. Med dine lette grønne fotavtrykk og en kropp sterk som kartong. Emma, Emma Larsen, dagen er på hell. Si hva kan jeg gjøre for å bli pakket inn i kveld. Hun ble forelsket i en pappskalle, ja, kjærligheten svir. Emma, hun fikk avslag på mørkegrått papir. 17 år, man skulle vel tro at hjertet hennes brast. Men Emma bare flirt, for det lå trygt i bobleplast. Emma, Emma Larsen, det tok tid før vi forstod. Det var du som fant på direktiv 94-62. Emma, Emma Larsen, dagen er på hell. Si hva kan jeg gjøre for å bli pakket inn i kveld. Og når Emma ligger for døden og skal få sin sjæle fred, med folie på kroppen hella 14 dager til, går i grava som en knallgrønn og fornybar energi. For til jord har hun kommet, og til jord skal hun bli. Tilbake med ny giv. Vi skal alle dø en dag, men du, du har evig. Vi skal alle dø en dag, men du, du har evig liv.